Jeg husker når jeg var yngre, så var det en gutt i nabolaget vårt som forsvant. I barnevogna satt han fra seg ut forbi en kafé. Og så når jeg kom ut igjen, så var han ikke der. Hvor er Jens? Hvor har du han? Han er vekke, vet du. Vekke? Livet blir ikke alltid som en tror. Hei. Wat als je zonden niet vergeven kunnen worden en de geschiedenis zich herhaalt? Men ik husker den saken. Die twee gutten, het was wel grusomt. Die drepte dan jo. Troubled Water. Volgende week bij Film 1.